Lag en fornøyelsesparkattraksjon til Olli. Det skjønner du glad, selvfølgelig du glad. Du har en time før en forventningsfull Olli skal mores i 3 minutter. Beste opplevelse vinner. Ses om en time. Ses om en time. Dette burde jeg jo liksom kunne. Jeg har jo vokst opp i en dyrepark. Jeg skal lave forskjellige poster, da. Jeg skal sette opp Ollis verste mareritt. Å bo i en campingvogn med verdens største baby. Velkommen skal du være. Mitt navn Dunko. Og nå skal du i en konkurranse mot deg selv. Ok. Bom. Det var bom. Men du fikk 1 ned. 3, 5. Alle ned. Men noe som kan være... det nærmer seg. Det veldig spennende. Der var det. Nå kan du bli spådd. Du kan gå inn i teltet. Ja. Og siden du har en tier, som assedanten i sexen, så kommer det til å gå veldig, veldig bra. For du laver veldig god mat. Så gratulerer med alt. Nå kan du gå ut. Der 3 meter over. Ja, Martin. Er du fornøyd? Jeg tror jeg går, ja. Vær så snill. Jeg kan se på deg. Jeg skammer meg så mye. Vi må se om det er noen inspirasjon å hente i boden, da. Jeg mister alltid motet når jeg kommer inn her. Skulle huske at 1 uke. Tenk så mye fett jeg hadde laget på 1 uke. Men nå har vi 1 time, og det skal også bli bra. Den må vi også ha. At det en slags rød løperberg-og-dalbane. For da kan vi bygge opp ting under. Nå begynner det å regne. Det er akkurat det fornøyelsesparken min ikke trenger nå. Oppblåsbar fatølj. Oppblåsbar stol. Jeg tror kanskje jeg har funnet attraksjonen, da. Olli! Nå kan du komme. Nå er det klart. Her, ja. Ollis fornøyelsespark. Jeg ser du har spottet første attraksjon allerede. Oi. Se på deg. Se så rar du ser ut i det. Det er noe å tenke på. Ja. Gå videre. Det er masse rekke. Olli! Oppskjutet, heter den. Du blir jo skutt opp. For så å ramle i bakken som en sekk med poteter. Som ikke det blikket der nå. Det har du det, for jeg så bare sånn... Og så poenget er når du kobler luft til greiene her, så blir det ganske ellevilt. Sett deg i. Ok. Alright. Først så kommer det sånn som det alltid er. Sånn takk, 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 takk. Vet du, nå kjenner spenningen stiger. Takk, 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 takk. Takk, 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 takk. Åh! Vær så god! Et hopp! Åh! Åh! Ballrom! Åh! Sukkerspinn. Takk! Ta-da! Det var gøy. Det er kulere som kommer enda høyere opp, vet du. Ja, begynner det morgen. Nå er du klar? Ja. 1, 2... Det var ikke dårlig! Det var ikke dårlig! Det var ikke dårlig, faktisk! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!